Det interesserer meg ikke hva du livner deg av. Jeg vil vite hva du brenner for. Og om du tør å drømme om å tilfredsstille lengselen i ditt hjerte. Det interesserer meg ikke hvor gammel du er. Jeg vil vite om du våger å dumme deg ut for kjærlighetens skyld. For din drøm. Og for det eventyret det er å leve. Det interesserer meg ikke hvor planetene sto da du ble født. Jeg vil vite om du har berørt kjernen i din egen sorg. Og om livets mange svik har åpnet deg opp. Eller om du har krøpet sammen. Og lukket deg av frykt for mer smerte. Jeg vil vite om du kan leve med smerten. Min eller din egen. Uten å prøve å skjule den. Redusere den. Eller gjøre noe med den. Jeg vil vite om du kan leve med gleden. Min eller din egen. Om du kan danse med villskap og la ekstasen fylle deg helt til fingerspissen og tærne. Uten å mane oss til å være forsiktig, realistisk eller huske begrensningene i det å være et menneske. Det interesserer meg ikke om den historien du forteller meg er sann. Jeg vil vite om du kan skuffe en annen for å være tro mot deg selv. Om du kan bære beskyldningen om svik og ikke svikte din egen sjel. Jeg vil vite om du kan være sannferdig og derfor pålitelig. Jeg vil vite om du kan se skjønnheten, selv de dagene den ikke er vakker. Og om du kan la skjønnheten være kilden i ditt liv. Jeg vil vite om du kan leve med nederlag, dine eller mine, og likevel stå ved bredden av innsjøen, og i lyset av den sølvfargede fullmånen, rope «Ja!» Det interesserer meg ikke hvor du bor eller hvor mye penger du har. Jeg vil vite om du kan stå opp etter en natt med sorg og fortvilelse, sønderslagen inntil benet, og fortsatt gjøre det som må til for å skaffe barna mat. Det interesserer meg ikke hvem du kjenner eller hvordan du endte opp her. Jeg vil vite om du vil stå midt i ilden sammen med meg, uten å vike. Det interesserer meg ikke hvor, eller hva, eller med hvem du har studert. Jeg vil vite hva som holder deg oppe, fra innsiden, når alt annet faller bort. Jeg vil vite om du kan være alene med deg selv. Og om du virkelig nyter ditt eget selskap i øyeblikkene av tomhet.